Leksjon 1. Karriereveier utforsket. Det er spennende hvordan forskjellige jobber krever varierende utdanningsnivå. Jeg er helt enig. Noen yrker krever omfattende utdanning, mens andre bare krever grunnopplæring. Nøyaktig. For eksempel, å bli lege innebærer mange års studier og praksisplasser. Det er veldig sant. Lege trenger en dyp forståelse av menneskekroppen og ulike medisinske praksiser. På den annen side krever noen bransjer, som rørleggerarbeid, mindre formell utdanning, men krever fortsatt dyktighet. Ja! En VVS-læreplass kan være veldig effektiv for praktisk læring. Jeg beundrer håndverket i bransjen. De er avgjørende for vårt daglige liv. Faktisk! Og mange av disse rollene kan også være ganske lukrative. Hva synes du om jobber innen teknologi? De ser ut til å være i konstant utvikling. Teknologiroller kan variere mye i utdanningskrav. Noen krever grader, mens andre kanskje bare trenger sertifiseringer. Det er et fantastisk poeng. En selvlært programmerer kan noen ganger være like verdifull som en med 1 grad. Nøyaktig. Lidenskap og dyktighet oppveier ofte formell utdanning på dette feltet. Jeg lurer på hvor mange unge mennesker som skjønner dette før de velger sine veier. Det er viktig å utforske alle alternativer. Utdanning er ikke den eneste veien til suksess. Jeg er helt enig. Yrkesopplæring kan også føre til oppfyllende karrierer. Og praktisk erfaring hjelper ofte enkeltpersoner med å oppdage hva de elsker å gjøre. Nettopp! Alle har unike talenter og bør forfølge det som resonerer med dem. Her er å utforske alle slags muligheter i arbeidsmarkedet. Ja, verden er full av forskjellige karrieremuligheter som venter på å bli oppdaget. Leksjon 2. Integriteten til idrett. Det er en glede å være her og diskutere sportens integritet. Faktisk. Spørsmålet om å forhindre bruk av prestasjonsfremmende medisiner hos idrettsutøvere er betydelig. Jeg kunne ikke være mer enig. Det er et utfordrende problem å takle, er det ikke? Ja, det er vanskelig. Idrettsutøvere søker alltid måter å få et forsprang på. Nøyaktig. Presset for å prestere på høye nivåer kan føre til dårlige valg. Og konsekvensene kan være alvorlige, både fysisk og etisk. Det er sant. Det undergraver ånden av rettferdig konkurranse. Hvilke tiltak mener du bør iverksettes for å bekjempe dette problemet? Strenge testretningslinjer kan være en start, men de må håndheves effektivt. Det er et gyldig poeng. Testing alene er ikke nok hvis det er smutthull. Utdanning er også avgjørende. Idrettsutøvere må forstå risikoen forbundet med disse stoffene. Ja, og informere dem kan avskrekke noen fra å ta skadelige valg. Kanskje det også vil hjelpe å involvere trenere og mentorer i disse diskusjonene. Det kan skape et støttende miljø og oppmuntre idrettsutøvere til å holde seg rene. Det er viktig for helsen og sikkerheten til idrettsutøverne selv. Absolutt. Og det bevarer integriteten til sporten for fremtidige generasjoner.
Tror du at mer åpenhet i idrettsorganisasjoner vil hjelpe? Sikkert. Åpenhet bygger tillit blant idrettsutøvere, tilhengere og organisasjoner. Det hele er koblet sammen. En samlet front mot doping kan føre til reell endring. Ja! Det krever engasjement fra alle som er involvert i idrettssamfunnet. Sammen kan vi fremme en narkotikafri sportskultur. Å feire ekte talent og hardt arbeid. Det er det idretten skal handle om. Her er for å skape en lysere fremtid for idrettsutøvere overalt. Leksjon 3. Kunstens verden. Dette galleriet er virkelig fascinerende, er det ikke? Faktisk. Mangfoldet av kunstverk er imponerende. Forresten, jeg lærte nylig at du er kunstner. Det er interessant. Takk skal du ha. Jeg lager abstrakte malerier som uttrykker følelser gjennom farger. Abstrakt, sier du? Hvordan velger du fargene dine? Jeg lar ofte følelsene mine styre valgene mine. Lyse farger betyr glede, mens mørke farger formidler tristhet. For en vakker tilnærming. Har du en favorittfarge å jobbe med? Jeg elsker å bruke turkis. Den har en beroligende effekt og utstråler positivitet. Jeg kan se hvordan det ville være inspirerende. Hva slags temaer utforsker du i maleriene dine? Jeg har en tendens til å utforske temaer for forbindelse og natur. Jeg synes begge deler er dypt betydningsfulle. Å koble til naturen gjennom kunst høres givende ut. Maler du ofte utendørs? Ja, utendørsmaleri lar meg fange essensen av et sted. Det må være litt av en opplevelse. Hvordan håndterer du kritikk av arbeidet ditt? Jeg ønsker konstruktiv tilbakemelding velkommen. Det hjelper meg å vokse som kunstner. Det er en sunn tankegang. Har du noen gang hatt et stykke som var spesielt utfordrende å lage? Ja, faktisk. Det var et maleri som tok meg måneder å fullføre. Hva gjorde det så utfordrende? Jeg ønsket å formidle en kompleks følelse. Det krevde mye eksperimentering. Jeg forestiller meg at det var en læringsprosess. Hva håper du seerne tar fra kunsten din? Jeg håper de føler en forbindelse til sine egne følelser og opplevelser. Det er et dypt mål. Kunst har makt til å resonere dypt med mennesker. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan et enkelt maleri kan fremkalle sterke følelser. Gleder meg til å se mer av arbeidet ditt. Det er virkelig inspirerende. Leksjon 4. Å være hensynsfulle gjester. Det er en fin dag å tilbringe tid utendørs, syns du ikke? Absolutt. Været er perfekt for å nyte parken. Jeg har lagt merke til at det ikke er noen tidsbegrensning for gjester her, noe som er fantastisk. Ja, det lar alle slappe av så lenge de ønsker. Jeg setter imidlertid pris på at de ber gjestene om å ta hensyn til andre. Det er veldig viktig. Å dele plassen gjør det hyggelig for alle. Jeg er enig. Når en gruppe blir i timevis, kan det være utfordrende for andre. Faktisk. Det er tross alt et fellesskapsrom.
Kanskje vi kunne komme med noen høflige påminnelser for gjestene. Flott idé! Enkle meldinger kan oppmuntre alle til å være oppmerksomme. For eksempel kan et skilt minne folk om å dele bord i travle tider. Ja! Det vil fremme en følelse av kameratskap blant besøkende. Og en vennlig påminnelse om å rydde opp etter seg selv går langt også. Absolutt. En ren park er morsommere for alle. Hva med å organisere arrangementer som fremmer samfunnsånden? Fantastisk tanke. Regelmessige samfunnssamlinger kan oppmuntre til respekt og omtanke. Det ville skape bånd blant besøkende, berike alles opplevelse. Tenk deg en månedlig piknik der alle tar med seg en tallerken å dele. Det høres herlig ut. Å dele mat kan virkelig forene samfunnet. Ja! Slike hendelser kan også minne folk om viktigheten av vennlighet. Jeg tror vi kan dyrke en kultur av hensyn med liten innsats. Faktisk, det handler om å skape en fantastisk atmosfære for alle. Her er å sette pris på våre offentlige rom og fremme respekt blant gjestene. Leksjon 5. Kulinarisk enhet. Denne festivalen er utrolig. Mangfoldet av mat er rett og slett overveldende. Jeg synes det er fantastisk. Det samler forskjellige kulturer og deres unike smaker. Absolutt. Mat har en bemerkelsesverdig måte å forene mennesker på, ikke sant? Faktisk. Hver tallerken forteller en historie om sin kultur og arv. Hva er den første retten du planlegger å prøve? Jeg er ivrig etter å smake på den marokkanske tagen. Jeg har hørt fantastiske ting om det. Flott valg. Jeg tror jeg skal begynne med litt sushi. Sushi er deilig. Har du noen gang prøvd å lage det selv? Jeg prøvde en gang, og la oss bare si at det var mer rot enn noe annet. Det er ganske morsomt. Jeg kan bare forestille meg den kaotiske kjøkkenscenen. Det var litt av opplevelsen. Jeg endte på en eller annen måte opp med ris overalt. Vel, i det minste skapte det en god historie. Hvilke andre retter fascinerer deg? Jeg er fascinert av indisk mat. Krydderne er levende og rike. Ja! Smaksprofilene er dynamiske. Har du prøvd smørkylling? Jeg har! Det er himmelsk. Jeg antok at det ville være for krydderrødt, men det var perfekt. Det er skjønnheten i internasjonale matfestivaler du kan utforske uten å reise. Veldig sant. Det er noe spesielt med å smake på et stykke av en annen kultur. Nøyaktig. Kulinariske opplevelser lar oss få kontakt med andre på en meningsfull måte. Jeg håper flere arrangementer som dette fortsetter å fremme kulturell forståelse. Meg også. Det er viktig for å bygge vennskap på tvers av landegrensene. Her er for å nyte deilig mat og feire vår mangfoldige verden. Leksjon 6. Betalingspreferanser. Det er spennende å planlegge denne turen. Har du allerede reservert rommet vårt? Ja, jeg gjorde en reservasjon,
Noen steder kan imidlertid godta kontantbetalinger. Det er godt å vite. Personlig foretrekker jeg å betale med kontanter. Kontanter har sine fordeler. Det kan noen ganger gjøre transaksjoner enklere. Nøyaktig. I tillegg hjelper det meg å holde meg til et budsjett uten å bruke for mye. Jeg forstår det helt. Har du sjekket om hotellet aksepterer kontanter? Ikke ennå. Jeg antar at jeg burde kontakte dem for å bekrefte deres betalingspolicy. Det er en klok idé. Du vil ikke ha noen overraskelser ved ankomst. Absolutt. Jeg lurer imidlertid på om betaling i kontanter kan resultere i rabatter. Det er en mulighet. Noen hoteller tilbyr insentiver for kontantbetalinger. Jeg skal spørre om det. Det ville være flott å spare litt penger. Det kan også øke hastigheten på innsjekkingsprosessen. Ja. Jeg har hørt at kredittkorttransaksjoner noen ganger kan ta lengre tid. Nøyaktig, og hvis du betaler med kontanter, unngår du å vente på refusjon. Det er sant. Det virker som kontanter fortsatt har fordeler selv i denne digitale tidsalderen. Faktisk. Noen ganger er enkelhet best, spesielt når du reiser. Jeg skal definitivt ringe til hotellet. Takk for innsikten. Du er velkommen. Jeg gleder meg til eventyret vårt sammen. Her er det en jevn og hyggelig tur som starter med betalingen. Leksjon 7. Baking Adventures. Jeg må si, dette kjøkkenet lukter herlig. Takk skal du ha. Det er et av favorittstedene mine å være. Du vet, jeg er spesielt glad i sjokoladekaker. Chocolate chip cookies er en klassiker. Det er ingenting som dem er det. Jeg tror jeg skal gå hjem og spørre mamma om vi kan lage kaker også. Det høres ut som en utmerket idé. Nybakte kaker er alltid en godbit. Jeg kan allerede forestille meg den varme, klissete sjokoladen som smelter i munnen min. Nøyaktig. Har du en hemmelig familieoppskrift? Vel, moren min har en enkel, men deilig en. Det svikter aldri. Enkelhet fører ofte til de beste resultatene. Jeg er enig. Noen ganger kompliserer smarte ingredienser magien med å bake. Har du noen gang eksperimentert med å tilsette nøtter eller tørket frukt? Vi prøvde valnøtter en gang, men jeg foretrakk det uten. Hva med deg? Jeg liker å legge en klype havsalt på toppen. Det forbedrer søtheten vakkert. Det er en strålende idé. Salt og søtt er en fantastisk kombinasjon. Hva med å bake sammen neste gang? Vi kan dele ideer og oppskrifter. Det ville vært fantastisk. Å bake sammen høres så gøy ut. Vi kan også invitere andre venner til å bli med i bakekaoset. Flere hjelpende hender betyr mer latter på kjøkkenet. Absolutt. Jeg kan allerede høre de morsomme samtalene og fnisen. Baking bringer virkelig folk sammen. Ja, og det skaper deilige minner å verne om.
Vel, jeg burde dra hjem og overbevise moren min om å bake. Og jeg skal forberede meg på vårt neste bakeeventyr. Her er mange flere herlige bakeøkter i fremtiden. Leksjon 8. Tidsstyring. Jeg har sett på kalenderen min, og den virker ganske full denne uken. Jeg kan se det. Det virker som om du sjonglerer med mange ansvarsområder. Faktisk, jeg antar at jeg må justere timeplanen min for å passe inn alt. Det er en klok beslutning. Det handler om å finne riktig tid, er det ikke? Absolutt. Jeg må prioritere aktivitetene mine effektivt. Har du et bestemt arrangement du ønsker å delta på? Ja, jeg vil bli med på malerklassen vi snakket om forrige uke. Det høres spennende ut. Hvilken dag tenker du på å delta? Jeg vurderte lørdag, men jeg har også en familiesammenkomst den dagen. Kanskje du kan gå til samlingen først, og deretter klassen etterpå? Det kan fungere, selv om jeg kanskje er litt sliten etter familiebegivenheten. Litt koffein kan gjenopplive deg. Det er sant. Kaffe kan være mitt hemmelige våpen for energi. Har du vurdert å planlegge malerklassen din i løpet av uken i stedet? Det gjorde jeg, men jeg frykter at ukedagene kan være for hektiske for meg. Det er en balansegang, faktisk. Noen ganger kan kveldskurs være fordelaktig. Det er et godt poeng. Jeg skal utforske kveldsalternativer. Og hvis du ikke har lyst til å male etter en lang dag, kan du alltid flytte den til helgen. Nøyaktig. Fleksibilitet vil hjelpe meg å nyte klassen mer. Det høres ut som om du nærmer deg å finne den perfekte balansen. Jeg håper det. Å styre tiden effektivt er en utfordring. Men det er givende når du kan passe inn de tingene du elsker. Her er for å justere tidsplaner og få tid til lidenskapene våre. Leksjon 9. Texas Adventures. Texas er en ganske interessant stat, synes du ikke? Absolutt. Det er kjent for sine enorme landskap og rike kultur. I tillegg setter jeg pris på hvordan det fremmer en følelse av uavhengighet og selvtillit blant folket. Ja! Texanere har en sterk ånd. Den stoltheten er tydelig overalt. Jeg beundrer det. Det ser ut til å oppmuntre alle til å forfølge drømmene sine. Nøyaktig! Og Texas er også kjent for sine vakre parker og natur. Har du besøkt noen av nasjonalparkene her? Ja, det har jeg! Big Bend er fantastisk. Fjellene og kløftene er fascinerende. Jeg har hørt fantastiske ting om Big Bend. Stjernekikket der må være utrolig. Det er det virkelig. Nattehimmelen er levende med stjerner, ulikt alt jeg noensinne har sett. Så fortryllende. Det vil jeg også oppleve. Du bør absolutt planlegge en tur. Det er mange stier å utforske også. Jeg vil, å vandre i slike fantastiske landskap virker tiltalende. I tillegg kan du fordype deg i det mangfoldige dyrelivet. Det høres spennende ut.
det noen lokale matvarer du anbefaler? Absolutt. Du må prøve autentisk Texas-grill. Grillmat et must. Jeg har hørt at det kan være litt av en opplevelse. Faktisk, smakene rike og porsjonene generøse. Hva mer kan jeg oppdage i Texas? Ikke glem musikkscenen. Det mange talentfulle musikere i Austin. Livemusikkens hovedstad. Jeg vil gjerne oppleve den atmosfæren. Du vil ikke bli skuffet. Texas har så mye å tilby. Jeg kan allerede kjenne spenningen. Her mange Texas-opplevelser fremover. Leksjon 10. En deilig brunsj. For en herlig morgen. Jeg gleder meg til å bestille noe forfriskende. Jeg helt enig. Jeg tror jeg skal ta et glass appelsinjuice. Perfekt valg. Fersk appelsinjuice alltid energigivende. Faktisk. Det som solskinn i et glass. Hva skal du drikke? Jeg vurderer en smoothie. De tilbyr så mange deilige smaker her. Det høres fantastisk ut. Kanskje en bærsmoothie for ekstra vitaminer? Flott idé. Jeg elsker kombinasjonen av jordbær og blåbær. Apropos deilig mat, bør vi bestille litt mat også? Absolutt. Et fruktfat høres perfekt ut sammen med drinkene våre. Ja, et fargerikt fruktfat ville være forfriskende og levende. Jeg vedder på at det vil se ut som et kunstverk på bordet. Jeg gleder meg til å ta et bilde av det. Det blir et Instagram-verdig øyeblikk. La oss også spørre om de har yoghurt som følger med tallerkenen. Yoghurt ville gi en fin kremighet. Det kompletterer frukt vakkert. Jeg enig. Dette måltidet vil være både næringsrikt og visuelt tiltalende. Nøyaktig. Å spise fargerik mat har en tendens til å få en til å føle seg lykkeligere. Jeg kunne ikke være mer enig. Det noe med lyse farger som løfter ånden. Og den beste delen? Vi vil nyte måltidet vårt sammen. Det virkelig høydepunktet. God mat og godt selskap den perfekte kombinasjonen. Her en deilig brunsjopplevelse fylt med latter. Ja, la oss nyte hver bit og nyte hvert øyeblikk til det fulle. Leksjon 11. Naturens skjønnhet. Denne parken helt nydelig. Fargene fantastiske i dag. Jeg enig. Blomstene i full blomst, og luften frisk. Jeg tok noen bilder tidligere. Vil du se dem? Sikker! Jeg vil gjerne se bildene dine fra denne herlige dagen. Jeg vil dele dem med deg akkurat nå. Du vil bli overrasket. Jeg spent. Å fange naturens skjønnhet alltid givende. Faktisk. Fikk du noen bilder under ditt siste besøk? Jeg prøvde å gjøre det, men kamerabatteriet døde uventet. Å nei, det uheldig. Likte du i det minste naturen?
Ja! Jeg tok mentale notater av alle de vakre stedene. Det er en god idé. Noen ganger blir et øyeblikk best verdsatt personlig. Absolutt. Mentale bilder kan være like kraftige som fotografier. La meg vise deg et bilde av piletre ved dammen. Det treet er fantastisk. Det ser så rolig ut. Jeg trodde du ville like det. Måten den svinger på i vinden er magisk. Jeg kan nesten høre bladene hviske hemmeligheter. Naturen har absolutt sine mysterier. Har du et favorittsted i denne parken? Jeg liker å sitte ved fontenen. Lyden av vannet er beroligende. Det høres nydelig ut. Kanskje vi kan besøke den etter dette? Jeg vil gjerne. Et fint sted å slappe av og reflektere. Og for å fange noen flere vakre øyeblikk? Ja, la oss omfavne skjønnheten rundt oss mens vi kan. Her er det å sette pris på naturen og gleden den bringer. Leksjon 12. Livet i nord. Jeg synes det er fascinerende hvor annerledes livet kan være i forskjellige deler av verden. Absolutt, for eksempel er Nunavut i nord, så livet er ganske annerledes der. Ja. Jeg har lest at kulturen og tradisjonene er dypt forankret i inuitarven. Riktig. De har en sterk tilknytning til landet og deres historie. Hvordan påvirker ekstremværet hverdagen der? De harde vintrene kan være ganske utfordrende, med temperaturer som ofte faller under frysepunktet. Det må påvirke alt fra transport til matforsyning. Faktisk. Mange samfunn er avhengige av isveier om vinteren for transport. Hvordan klarer folk å leve under slike forhold? Motstandskraft er nøkkelen. De tilpasser seg ved å bruke spesialiserte klær og bruke snøskutere. Jeg ser for meg at diettene deres varierer veldig fra det vi er vant til. Ja! Tradisjonell mat som sel, hval og caribou er vanlig i kostholdet. Det er bemerkelsesverdig. Jeg lurer på hvordan denne praksisen påvirker deres helse og livsstil. De har en veldig aktiv livsstil som hjelper dem med å takle kulde. Jeg antar at deres sosiale sammenkomster også spiller en viktig rolle i fellesskapsbinding. Definitivt. Arrangementer som trommedanser og historiefortelling er avgjørende for deres kultur. Det høres utrolig berikende ut. Har du noen gang tenkt på å besøke Nunavut? Jeg har, å oppleve nordlyset ville være fantastisk. Å se dem personlig ville være en drøm som gikk i oppfyllelse. Å prøve tradisjonelle inuitretter vil også være ganske et eventyr. Her er for å utforske de forskjellige livsstilene over hele verden. Leksjon 13. Potluck-planlegging. Jeg har tenkt på vårt kommende møte. Det er en god idé. Jeg er glad du syns det. Vi kan hver ta med en tallerken og dele. Nøyaktig. Det gjør alt enklere og mer variert. Har du noen kostholdsbegrensninger? Nei, jeg har ingen begrensninger. Jeg spiser alt, noe som er ganske heldig. Det er nyttig! Jeg har en venn som er veganer.
Vi bør planlegge for forskjellige alternativer. Det er en gjennomtenkt tilnærming. Hvilken rett vurderer du å lage? Jeg tenker på å tilberede en pastasalat. Det er enkelt, men likevel smakfullt. Å, jeg elsker pastasalat. Hvilke ingredienser vil du inkludere? Jeg planlegger å bruke cherrytomater, agurker, oliven og en syrlig dressing. Det høres deilig ut. Jeg tror jeg skal lage en klassisk fruktsalat. Fantastisk valg! Frisk frukt er en hit på samlinger. I tillegg gir det et fargerikt preg på bordet. Ja, og det vil utfylle pastasalaten min vakkert. Tror du vi også bør inkludere noen snacks som alle kan glede seg over? Absolutt. Chips og dips er alltid publikumsbehagelige. Jeg kan ta med litt hjemmelaget guacamole med tortillachips. Det høres perfekt ut. Alle elsker guacamole. Hva med drikkevarer? Bør vi gi noen til å ta med drikke? Det er en utmerket idé. Kanskje brus og litt glitrende vann ville være tilstrekkelig. Avtalt. Et utvalg av drinker kan imøtekomme alles preferanser. Dette er i ferd med å bli en fantastisk samling. Jeg kan ikke vente. Å dele mat gir alltid glede til samlinger. Faktisk, her er deilige retter og godt selskap. Leksjon 14. Vandringseventyr. Jeg føler meg eventyrlysten i dag. Jeg tenker på å gå tur. Det høres fantastisk ut. Hvor planlegger du å dra? Det er en fin sti i nærheten. Det tilbyr fantastisk utsikt og frisk luft. Jeg vil gjerne bli med deg. Når tenker du på å dra ut? Hva med å dra tidlig på morgenen? Tidlig høres bra ut. Det er alltid kjøligere og roligere om morgenen. Nøyaktig. I tillegg kan vi nyte soloppgangen underveis. Det ville vært vakkert. Har du gått denne stien før? Jeg har! Det er et av favorittstedene mine. Naturen er fantastisk. Er det noen utfordrende deler på løypa? Det er noen få bratte områder, men ikke noe for vanskelig. Det høres håndterbart ut. Jeg liker en god utfordring nå og da. Et lite eventyr gjør turen mer spennende. Hva skal vi ta med oss på turen? Jeg foreslår at du pakker litt vann, snacks og kanskje et kamera. God idé. Å fange skjønnheten i stien vil være morsomt. Og vi bør ikke glemme solkrem. Solen kan være villedende. Veldig sant. Jeg hater å bli solbrent. Skal vi også ta med et førstehjelpsutstyr, bare i tilfelle? Absolutt. Det er alltid bedre å være forberedt på hva som helst. Så, det er avgjort da. Et vandreeventyr venter på oss. Ja, jeg kan ikke vente. La oss ha en fantastisk dag utendørs. Her er det å utforske naturen og nyte hverandres selskap. Leksjon 15.
Kraften til pauser. Har du noen gang lagt merke til hvordan å ta pauser faktisk øker produktiviteten? Absolutt. Det virker kontraintuitivt, men det er helt sant. Jeg leste at korte pauser kan bidra til å friske opp hjernen og forbedre fokus. Ja! Når vi går bort, lar det tankene våre lade opp. Jeg opplever ofte at etter en rask pause er jeg i stand til å tenke tydeligere. Det er et fantastisk poeng. Det er som å trykke på en tilbakestillingsknapp. Nøyaktig! Hva slags pauser liker du å ta under jobben? Jeg elsker å gå en kort spasertur utenfor. Den friske luften er forfriskende. En tur er en god idé. Jeg foretrekker å strekke eller gjøre noen raske øvelser. Det høres forfriskende ut. Fysisk aktivitet kan virkelig gi deg energi. Sikkert. I tillegg bidrar det til å redusere stressnivået, noe som er viktig på et travelt kontor. Hvor lang tid tar du vanligvis på pausene dine? Jeg prøver å ta omtrent 5 til 10 minutter hver time. Hva med deg? Jeg tar vanligvis lengre pauser til lunsj, og deretter kortere imellom. Det er en god strategi. Det er viktig å finne en balanse. Og hvis noen føler seg skyldige i å ta pauser, burde de ikke. Nøyaktig. Pauser er avgjørende for å opprettholde effektivitet og kreativitet. Så sant. Ikke bekymre deg for det. Bare nyt tiden borte fra skjermen. Her er å prioritere pauser og øke produktiviteten vår. Leksjon 16. Navigeringsvalg. Her er vi ved en vei i veien. Skal jeg gå til venstre eller høyre? Det er spørsmålet. Hvilken retning føler du deg trukket til? Jeg er høyrehendt, så jeg vet hvilken vei rett er. Det er et interessant perspektiv, men hjelper det med å velge en vei? Kanskje det gjør det. Høyre føles mer kjent for meg. Vel, kjennskap er trøstende, men noen ganger kan venstreveien byde på overraskelser. Det er sant. Hva om vi oppdager en skjult perle nedover venstre gate? Nøyaktig. Eventyr ligger ofte utenfor allfarvei. Høyre side ser imidlertid ut til å ha mer aktivitet. Se på alle disse menneskene. Det kan bety mer moro, eller det kan være for overfylt. Du tar opp et godt poeng. Ønsker vi en travel-atmosfære eller en rolig spasertur? Jeg tror en blanding av begge ville være perfekt. Hva med å ta til venstre en stund, så se hva som er nede til høyre? Det høres ut som en flott plan. Vi kan alltid vende tilbake hvis vi vil. Nøyaktig. Fleksibilitet er nøkkelen når du utforsker nye steder. La oss gjøre det til et eventyr. Hvert trinn kan føre til noe spesielt. Og vi kan fange minner underveis. Bilder er avgjørende. Faktisk. Jeg skal dokumentere reisen med kameraet mitt. Her er det å navigere begge stiene med entusiasme. Leksjon 17. En uke hjemme. Det har vært en interessant uke for meg. Jeg kunne ikke gjøre veldig mye av nå.
Å nei! Hva skjedde? Jeg skadet ankelen min, det var veldig vondt, så jeg ble hjemme for å hvile. Jeg er lei meg for å høre det. Det må ha vært frustrerende å sitte fast innendørs. Det var litt. Men jeg brukte tiden til å lese en bok. Det høres ut som en fin måte å fordrive tiden på. Hvilken bok leste du? Det var en utmerket bok som heter Alkymisten. Har du lest den? Ja, den romanen er virkelig inspirerende. Hva syntes du om det? Jeg syntes det var dypt. Reisen til selvoppdagelse resonerte hos meg. Jeg er helt enig. Ideen om å forfølge sine drømmer er vakkert portrettert. Nøyaktig. Det fikk meg til å reflektere over mine egne mål. Det er magien med bøker. De transporterer oss og hjelper oss å vokse. Jeg likte også symbolikken gjennom hele historien. Ja! Hvert element ga dybde til det generelle budskapet. Siden jeg var hjemme, benyttet jeg anledningen til å markere noen sitater som slo meg. Det er en fantastisk idé. Hvilket sitat syntes du var mest virkningsfullt? Et sitat sa, «Når du vil ha noe, konspirerer hele universet for å hjelpe deg med å oppnå det.» Det er en kraftig uttalelse. Det vekker håp og besluttsomhet. Det gjør det absolutt. Til tross for skaden følte jeg meg motivert. Jeg er glad for å høre det. Kanskje du bør dele notatene dine med andre. Jeg kan. Å diskutere lærdommene kan inspirere andre. Det ville vært fantastisk. Du kan til og med starte en liten bokklubb. For en herlig tanke. Her er litteraturens kraft og utholdenhet. Leksjon 18. Matlagingseventyr. Jeg er spent på matlagingseventyret vårt i dag. Ja! Jeg skrev ned alt vi trenger for oppskriftene. Flott! Det vil holde oss organisert og fokusert. Skal vi gå nå for å kjøpe ingrediensene? Absolutt. Jeg kan ikke vente med å komme i gang. Tror du vi bør lage en liste over butikkene vi trenger å besøke? God idé. Jeg kjenner et nærliggende marked som har ferske råvarer. Perfekt. Ferske ingredienser er avgjørende for et deilig måltid. Jeg elsker sjarmen til lokale markeder. Atmosfæren er alltid levende. Faktisk. I tillegg kan vi ofte finne unike gjenstander der. Nøyaktig. La oss ta en gjenbrukbar pose for å bære alt. Flott tenkning. Jeg glemmer alltid å ta med en. Det skjer med de beste av oss. Inkluderer listen krydder? Ja, jeg sørget for å skrive ned alle krydderne vi trenger. Perfekt. Krydder kan lage eller ødelegge en tallerken. Jeg er helt enig. Jeg vil at måltidet vårt skal være fullt av smak. Hva er vår første rett igjen? Jeg er ivrig etter å begynne å lage mat. Vi starter med en fersk salat og en pastarett. Det høres herlig ut. En forfriskende salat er alltid et godt valg.
Og pasta er en publikumsglede. Hvilke pålegg kan vi inkludere? Vi kan legge til litt grillet kylling eller stekte grønnsaker. Det ville gjøre det enda mer deilig. Jeg er så klar. Ja, la oss samle varene våre og dra ut. Det kommer til å bli et morsomt kulinarisk eventyr. Her er det å skape vakre og smakfulle minner sammen. Leksjon 19. Smarte shoppingvalg. Det er lett å gå seg vill i alt dette utstyret, er det ikke? Absolutt. Men vi må unngå å kaste bort penger på unødvendige ting. Jeg er helt enig. De nyeste dingsene kan være fristende. Faktisk. Noen ganger fungerer enkle ting like bra. Nøyaktig. Vi bør fokusere på å få det viktigste for våre aktiviteter. Hva anser du som viktig for fotturer? Et godt par støvler og en pålitelig ryggsekk er avgjørende. Avtalt. Og ikke glem riktig klær. Lag er viktig. Rett! Komfort er nøkkelen når det er på løypa hele dagen. I tillegg er en vannflaske av høy kvalitet et must. Hydrering er viktig. Vi har ikke råd til å føle oss trege. Bør vi også vurdere sikkerhetsutstyr som et førstehjelpsutstyr? Absolutt. Sikkerhet bør alltid være en prioritet. Jeg tviler på at vi trenger smarte dingser som GPS-klokker, skjønt. Jeg er enig. Et godt kart og kompass bør være tilstrekkelig. I tillegg kan bruk av et kart forbedre navigasjonsferdighetene våre. Nøyaktig. Vi kan sette pris på eventyret med å finne veien. Denne shoppingturen begynner å bli ganske opplysende. Ja! Å velge klokt kan føre til en bedre opplevelse utendørs. Jeg er spent på å holde utgiftene våre i sjakk, mens jeg fremdeles får kvalitetsutstyr. Her er det å ta smarte valg og nyte eventyrene våre. Leksjon 20. Et shoppingeventyr. Se på alle disse butikkene. Vi kan sjekke ut noen før lunsj. Det høres bra ut. Jeg elsker å utforske nye butikker. Jeg synes vi bør lage en liste over hva vi trenger. Utmerket idé. Hva skal vi legge til listen vår først? Hva med noen nye sko? Jeg har ønsket meg et komfortabelt par. Sko er et must. Jeg kan også bruke en fin jakke til det kjøligere været. Perfekt. Vi kan holde øye med begge deler. Hva mer trenger vi? Kanskje litt tilbehør for å lyse opp antrekkene våre. God idé. Skjerf gir alltid et fint preg. Ja, og kanskje noen morsomme øredobber. Flott! Vi bygger en hel liste. Hvilke butikker skal vi starte med? Jeg hørte at det er en fantastisk butikk rett rundt hjørnet. Den butikken har jeg sett. Det ser stilig ut fra utsiden. La oss dra dit først. Jeg kan allerede se for meg noen flotte ting. Høres ut som en plan. Etter det kan vi sjekke ut skobutikken i nærheten. Ja.
Og forhåpentligvis har de et godt utvalg. Husker du butikken med den sære hjemmeinnredningen? Selvsagt. Jeg vil gjerne komme innom der også. Kanskje vi kan finne noen unike ting for å lyse opp hjemmene våre? Absolutt. Litt dekor kan virkelig forvandle et rom. Dette er i ferd med å bli en morsom dag. Ja, la oss komme i gang og få mest mulig ut av det. Her er et vellykket shoppingeventyr. Leksjon 21. Morgenrutiner. Jeg må si, den smoothien høres forfriskende ut. Det er det virkelig. Hva med deg? Hva liker du vanligvis om morgenen? Jeg pleier å våkne opp, ta kaffe og lese noen kapitler i en bok. Det høres herlig ut. Kaffe og en god bok er en perfekt start på dagen. Ja, det hjelper meg å våkne gradvis. Jeg elsker de stille øyeblikkene. Jeg føler det på samme måte. Hva slags bok leser du nå? Jeg leser for tiden en fascinerende mysterieroman. Det har mange vendinger. Å, jeg elsker mysterier! Hvordan velger du hva du skal lese videre? Jeg stoler ofte på anbefalinger fra venner eller anmeldelser på nettet. Det er en smart strategi. Jeg blar vanligvis gjennom bibliotekets nyankomne seksjon. Å oppdage skjulte perler der kan være spennende. Det er det virkelig. Noen ganger finner jeg bøker jeg aldri hadde tenkt på. Har du en favorittsjanger? Jeg liker historisk fiksjon. Det tilbyr en blanding av historiefortelling og historie. Det høres berikende ut. Jeg beundrer hvordan historier kan bringe historien til liv. Nøyaktig. Det gir et så unikt perspektiv på tidligere hendelser. Kanskje vi burde utveksle bokanbefalinger en gang. Jeg ville elske det. Å dele gode historier er alltid hyggelig. Her er det å starte dagene våre med kreativitet og inspirasjon. Leksjon 22. Spenningen ved roing. Denne roarrangementet er ganske imponerende, er det ikke? Absolutt. Energien fra mengden er smittsom. Jeg har hørt at en del av populariteten til roing innebærer gambling. Ja! Det gir absolutt et lag av spenning for tilskuerne. Det er fascinerende hvordan lukrative premier kan tiltrekke seg flere seere. Faktisk. Folk elsker spenningen ved å satse på favorittlagene sine. Tilskuere satser regelmessig på enkeltløp. Det gjør konkurransen enda mer intens. Det gjør det. Å se roerne løpe, vel vitende om at det er penger på spill, øker innsatsen. Jeg kan bare forestille meg presset på utøverne når fansen satser på dem. Ja, deres ytelse kan påvirke ikke bare omdømmet deres, men også lommebøkene til deres støttespillere. Det må være en sterk motivator. Å vinne betyr mer enn bare stolthet. Nøyaktig! Og jubelen fra mengden må være spennende. Tror du at denne spillkulturen påvirker hvordan de løper? Det kunne. Kanskje noen roere føler ekstra press for å prestere bra.
Jeg lurer imidlertid på om det også kan føre til unødvendig stress. Det er et godt poeng. Å balansere glede med konkurransepress er avgjørende. Uansett er det klart at roing har en unik spenning. Ja! Kombinasjonen av dyktighet, teamarbeid og tilskuerinvolvering er fengslende. Her er det å nyte løpet og heie på favorittene våre.